Vet du hvorfor noen pensjonister er glad i stille vann? Jo, de assosierer det med ro. Parkeringsplassdammen Eiksmarka. En rolig dam som vokser langsomt når det regner. Kryssedammen Eiksmarka vokser også langsomt med sin spennende bunn. Ro. Nils Løks dam vokser fortere og blir liggende lenge etter at regnet har sluttet. Ro. Barnehagedammen er liten, men søt. Ro. Det magiske sluket. Her renner ikke vannet inn, det renner ut av sluket. I ro. Vannet sildrer rolig nedover Nils Løks vei. Det har ikke noe sted å dra, ender i en plaskedam. Her renner vannet stille inn mot veggen på bygningen til venstre og utsondrer ro. Her renner vannet inn mot veggen til høyre mellom en bygning og en trapp og forsvinner ned til Gud vet hvor. Men her er et sluk som fungerer. Kjære Bærum kommune, ikke flere. Det er nemlig slik at vi pensjonister også setter pris på å plaske i en plaskedam. Som for eksempel denne på fortauet utenfor Eiksmarka senter. De rolige plaskedammene. Å kunne plaske rundt og kose seg og leve livet i ro.